fra Kvannasunds og Virøys kommune som sendt öllun lagtslim og jeg vet at rett og slett folk i samgångene, Jon Leif og Elva Kleskar og andre, teka folk undervisning og tog i halvtid det gledelig at Jon Leif Johansen helt annet så påstår av. For ja, Jon Leif Johansen og Tinker, Joshua. Takk for det fremover. Ja, og takk for vi-menneskene, Jakob Mikkelsen. Men vi så ikke oss til at her et arbeid å gjøre frem til Lærvitje. Og det arbeid som med til at vi taker og medtaler seriøst. Og det gjør vi ikke ved at hver ser skjønnelig sett sentrofal og sier at dette her må være til at vi tårer ikke flytta nære prikker, men la kontoret halta fast ved endamål. Og så gjerne rett lett på plass. Det mot min avhetan til jeg vet at for vantene til retternevntene vi skilt, og annars til alle politiske skipene. Takk for det.